Sikkert du ikke vil ha en kopp, da. Ta litt igjen. Liten dråpe. Wilhelm ringte fra stasjonen i dag. Hva? Det gjelder Tom. Hæ? Tom? De planlegger en arrestasjon i løpet av dagen. Han ville at vi skulle få vite fra ham, og ikke på Kveldsnytt. Ja. Jeg forstår det. Med tanke på alt som Tom er innblandet i, så skal vi kanskje være glad for dette? Jeg skulle gjerne vært med selv, men du vet regler. Jeg blir skadet deg. Wilhelm sier det vil gå rolig for seg. Fatteren, du må sikkert hente Linda. Helge? Ja, Wilhelm? Nei, her er det fortsatt null aktivitet. Ser jo faen meg mer utålmodig ut enn det jeg er akkurat nå. Ok, han kommer.
begynner å skje noe her. Alle venter på klarsignal fra meg. Vi venter til Tom fysisk overtar dopet. Vi har dem innenfor, ikke ute på gata. Gjør du klare? Hva er dette her for noe? Altså, det er knarket, det er stasje. Det er morsomt, det. Er du dum? Hæ? Det er fargen fra bilen din som er på bilen min, din. Er du frekk, eller, mann? Hva er brokket for? Ha det helt med ro, vi trekker unna BMW her. Få ordne opp i det der. Det passer jævlig dårlig nå. Ta det, kom ut av bilen! Hør du hva jeg sier? Du roper med stemmen din, så du får ordne dette her, men nå er vi opptatt, skjønner du det? Ja, vet du hva jeg gjør? Jeg går og tar meg en liten kaffe imens, og så kommer jeg tilbake. Hva er det du driver med? Du kan ikke... Altså, jeg er jo her, da. Rone litt. Slapp av. Du kan ikke stappe en bamse full av kokain, din idiot. Ja, men det er jo ingen som mistenker en bamse. Det er ikke det. Er du klar over hvor jævlig heldig du har vært som ikke har blitt tatt? Det er jo... Det har jo funket fint. Vet du hva det her greier seg om, eller? Det er jo De har sett oss. Hvem da? Kom igjen da! Har Tom varene? Hei! Ja. Ok, gutter, er bevæpnet. Vi trenger forsterkninger. Vi rykker inn nå. Rykker inn nå.